oppgave 3 B, C og D tar jeg i samme videoen her. Det er fortsatt primtallsfaktorisering. Og i B så er det tallet 38. Da bruker jeg metoden her med streken ned. 38, så begynner jeg igjen med 2. Kan det deles på 2? Ja da, det blir 19. Hva kan jeg dele 19 på? Det blir litt verre. Ikke 2, 3, 5, 7, og så videre. Og grubler du lenge nok, så finner du ut at 19 er et primtall det med. Så da kan det ikke deles på noe annet enn seg selv, eller 1. Så her må vi rett og slett dele på 19, og få 1. Sånn. Så primtallsfaktorisering av 38, det er 2 ganger 19 det. Både 2 og 19 er primtall. Se, der er det 84. Da starter jeg med, kan det deles på 2? Ja da, 42. Det deler jeg på 2 en gang til. Det blir 21. Det kan jeg ikke dele på 2, men jeg kan dele på 3 og få 7. 7 er et primtall det med, så det kan bare deles på seg selv her. Det er 1, og da er jeg ferdig. Da er det bare å skrive opp faktorene til slutt, i stigende rekkefølge, som vanlig. Der. Det er oppgaven til slutt. Det var 54. Kan det deles på 2? Det vil jeg nå påstå. 27. Kan 27 deles på 2? Nei. Men det kan deles på 3. Og få 9. Det kan jeg dele på 3 enda en gang. Og få 3. Og det kan deles på seg selv. Helt til jeg får 1. Og så er det å føre opp svaret skikkelig. Sånn. Og det var oppgave 3.